Det er ikke pøls og solskinnspolle og cola som er tilbudet. Det er pøls og cola eller solskinnspolle og cola. Det er det som står på plakaten. Nei, det er ikke det som står på plakaten. Det står spesialtilbud. Ved kjøp av pølse i brød følger gratis solskinnspolle og cola. Ikke lag noe bråk nå, hold brillene. Spesialtilbud. Ved kjøp av pøls eller... Nei, ut! Nei, ikke! Hva faen er du driver på med en dumme fete gris? Oi, William. Ikke rød! For å snill! Gjør det ikke en dritt, jeg skal vokse det! For å snill, da, William! Hva er du der? Skal jeg trappe elgen, for William? Skal du ikke trappe og jakte? Jo, men om ikke jeg får noe elg i år, så blir jeg sur, altså. Da blir jeg helvete skrinnatt. Det er sikkert og visst. Ja, men hold brillene. Det er ikke så enkelt at vi bare kan bestemme oss for å få en elg, sjø. Vi må arbeide litt for det også. Nei, men med storviltriffa til bestefar min. Her riffa skuten storvilt med, nede i Afrika. Jeg skal ha meg en elg, og den elgen skal jeg spytte meg ta. Legg ned med storviltriffa til bestefar. Kanskje du skulle... Kanskje vi skulle drikke litt mindre? Si at jeg ikke får elg for at jeg drikker for mye. Nei, det var ikke det jeg mente. Vi får ikke elg på grunn av alle amatørene på fjellet. De baser rundt og skremmer elgen. Det var ikke sånn før. Det var ikke noe rette pakkestaner opp her. Å, se brillene! Motorsykla! Samme på motorsykla, hold brillene! Det var helt fint, hold brillene. Samme på motorsykla. Ja, ja. Vi får kjøre på. Ja, er det mynt i deg? Ja, men fy faen, det var helt ærlig, ass. Faen, det verste polofilmen jeg har sett, ass. Bare folk over 50, da. Bare gamlinger. Åreknuter og lebbeflekker og kul.